Dere som var her i helga, dere hadde det veldig gøy, tror jeg. Noen hadde det veldig gøy. Andre dro hjem. Du, har du lyst til å fortelle, eller vil du jeg skal fortelle, eller hvordan er det? Du er ikke helt den samme siden lørdag. Nei. Jeg ble jo da helbredet, og merket jo da store helseforandringer. Jeg kan jo hente arket, kanskje. Hent arket, ja. Du har skrivet det ned. Det er litt viktig å skrive ned. Jeg er en listeperson. Det er veldig bra. Hører alle hva hun sier, eller skal bruke mikrofon? Mikrofon. Skal vi se. Vil du prøve å gå hit? Kan du bare overta undervisningen i samme resultat? Sånn. Ja. Nei, hva skjedde først? Hva gjorde vi? Det som skjedde aller først, det var jo det at du fant jo, du skulle holde beina mine, og så fant jo du ut at det ene beinet var jo da kortere enn det andre. Ja, hvor mye? To, nei, en og en halv. Ja, en og en halv til to centimeter. Det var voldsomt, jeg ble redd. Ja. Og du befalte jo da, du hentet ned kraft, og du sa underveis, her kommer beinet. Hun så, det var vitne til at det vokste, og jeg kjente altså, strømninger gjennom hele høyre beinet mitt. For jeg har jo hele mitt liv hatt en sånn veggete gange. Og det har jo da hatt sin naturlige forklaring i det at det ene har jo da vært kortere enn det andre. Du sa det først altså, så sjekket jeg det. Ja, for jeg visste jo det egentlig, men jeg har jo glemt å prate med lege om det også, vet du, det at beina er forskjellig lengde. Og da kjente jeg bare at tårene bare presset på. Når hun da sa det at nå kommer beinet, og jeg kjente det jo samtidig i beinet, de strømningene og den voksingen, samtidig som det bare presset på at jeg måtte gråte, liksom. Det var så enormt. Jeg har bare gått rundt med et stort smil etterpå, jeg har bare hi. Så har jeg da skrivet liste med ting, helseforandringer etter det.
Jeg har merket at jeg har fått en penere gågange. Og så jeg går liksom litt mer normalt, og overkroppen litt roligere. Jeg har ikke den der pingvin som jeg har hørt en del før. Beina føles litt lettere. Jeg har ikke sånn tømmerstokkbein på en måte, for jeg var litt sånn hoven i beina før. Bedre blodsirkulasjon i hele kroppen. For jeg har vært veldig sånn kald inni meg og fryser veldig lett. Så helt siden lørdagen så har jeg ikke måttet ha sokker på i senga når jeg skal sove på denne tida av året. Det er bra. Og jeg liksom bare, når jeg liksom skulle kalle meg på kvelden, måtte jeg bare kjenne under det. Jo, det varmt her under enda. Stilig. Og det var sånn der, det ikke en drøm liksom. Nei. Og det å slippe å fryse, det bare så deilig. For jeg kan ikke huske liksom sist jeg slapp det på vinteren, altså. Og så kjenner jeg liksom at beina har fått bedre kontakt med gulvet. Når jeg går. Og det har sikkert stabilisert seg etter at beina har blitt like lange. En fordel, det. Ja. Og så har jeg fått mer kraft i beina og armene, for jeg har følt veldig sånn kraftløshet. Altså, jeg har følt at ligger jeg egentlig i farezonen for å få fibromyalgi eller noe reumatisk lidelse da, bekkdrev eller et eller annet. Så dette her tror jeg kan virkelig hjelpe til å få bedre, enda bedre helse. Altså. Og jeg har fått glattere hud, og jeg har ikke hatt vondt i korsryggen heller, vet du, etter at beina ble like lange. Og det er nei, så det er bare å helbrede meg, og vi kan fortsette prosessen når det måtte passe det. Jeg er i hvert fall ikke skremt. Så ærlig. Jeg vil bare ha mer. Så ærlig. Du ser jo så flott ut, da. Jeg føler meg bedre. Ja, du stråler. Mm. Det er helt nydelig. Dere får komme og se på lista etterpå, for det står mye mer der. Ja. Takk skal du ha. Da har jeg møtt Gud på en helt annen måte. Ja, det er det noe rart jeg er glad i Jesus? Ja. Når han kan gjøre sånne ting, og det er bare en liten dråpe av alt som skjedde her på lørdag, for det var mye som skjedde, altså forskjellige mennesker som virkelig... så det var sånn, egentlig så tenkte vi skulle ha om den hellige ånd, men jeg tror vi hadde forskudd på det emnet som er helbrede Gud i dag. Når innen vi kommer til det, så er alle helbrede her, så da må dere få med dere folk, så vi får noen å helbrede. Rett og slett, men det som var så artig med Ragnhild var det at... Fordi at når vi bad, altså, det var jo ikke bare jeg som var der, for at Sølvi var med, og Id var med. Og de var vittne til denne avstanden mellom, altså det var ganske, jeg var litt skremt, og jeg har ikke gjort akkurat det før, jeg har bare instruert andre å gjøre det. Så jeg sier, våger du å være forsøkskanin? Altså være, prøve, kan jeg få eksperimentere? Og det lot han meg få lov til. Og det jeg har fått beskjed å få lov å eksperimentere mye mer, så. Så det må dere gjøre også, det er bare å prøve dere på hender. Hvis dere lurer på om det funker, prøv dere på hender. Det går så bra. Ja, det var bedre enn en alfa-historie, sant? En ekte alfa-historie, ja. Men det er sikkert flere også, men vi må komme oss på emnet, for jeg vet at jeg prater meg jo vekk, og dette her er et stort emne. Hvordan kan jeg stå imot det onde? Det er et tema jeg ikke liker. Jeg må bare være helt ærlig. Jeg liker ikke det temaet her, for jeg liker ikke at den onde skal ha den type oppmerksomhet. Men det er et tema, og det er viktig at vi tar en titt på disse tingene, fordi at det er viktig at du lærer deg hva Gud sier om disse tingene. Så jeg skal prøve å ikke være for alvorlig. Jeg skal ikke snakke noe om helvete, hvis det var det du lurte på. Det har jeg ikke tenkt. Hvis du er redd for det, så har du all grunn til det. Skal vi se. Han her kjenner dere til. Donald! Jeg har vokst opp med Donald. Jeg var veldig glad i Donald. Blant annet.
Og jeg husker, jeg kan huske det sånn, som at dette her at han stadig hadde en eller annen sånn, han hadde en sånn fin sånn engel på den ene skuldra, så hadde han en sånn der rødklødd sak på den andre siden. Og innimellom så hørte han litt mer på han med røde klær, og da blir han litt spesiell. Men det er også, det foregår da en kamp mellom det gode og det onde. Og faktisk en dag regner de med består av cirka 30 000 valg. Fra du slår opp øya, så har de beregnet sånn cirka 30 000 valg gjør du i løpet av en dag. Det er mye. Og det er en konstant kamp om din vilje og din overgivelse, og den pågår mellom øra. I hodet ditt, rett og slett. Den pågår i tankegangen din, og de valgene du gjør hver dag, de avgjør veldig mye av hvordan dagene dine blir. Vi fekter med papirsverd, men vi har en reell motstander som ikke bør undervurderes. Og grunnen til at jeg skriver det her med papirsverd er rett og slett at det finnes faktisk noen som leker med papirsverd og tror at de liksom går imot åndskrefter og ting og tang med det, men altså, når vi vet hva vi er opp imot, så vet vi at han kan svia de papirsverdene ganske kjapt. Rett perspektiv. Særlig i Vesten er det slik at folk syns at det er vanskelig å tro på eller å forholde seg til djevelen. Veldig mange sier at nei, vi er da intelligente, oppegående mennesker, vi tror da ikke på sånt. Men du trenger faktisk ikke å gå lenger enn å se hvordan IS herjer. Tortur, menneskeslaveri. Altså, ikke kom her og påstå at ikke ondskapen finnes. Det gjør den, og i høyeste grad. Du skal ikke mer enn å bare skru på nyhetene, så ser du det med en eneste gang. Og hvis du stikker hodet i sanda, så hjelper ikke det like mye ondskap allikevel, og det er en kraft bak det. Andre tror faktisk mer på djevelen enn på Gud. Og når vi først har kommet til tro på en oversanselig Gud, er det på en måte logisk å akseptere troen på at det faktisk finnes en djevel. Og det er denne kampen mellom det gode og onde. Hele veien er denne kampen. Og kampen, den står om deg. Det er du som er målet. De vil ha din vilje. De vil ha din overgivelse. Den ene eller den andre veien. Og det er disse 30 000 valgene. Alle handler ikke om akkurat det. Du lurer på om du skal ha brunost eller gulost. Det har ikke noe med djevelen å gjøre. Det er et ganske stygt bilde da. Det var, jeg fant ikke noe bedre. Men det er noen som tror at han ser sånn ut. Hvis han hadde sett sånn ut, så er det ingen av oss som hadde blitt lurt. Det er klart, hadde han stått på trappa, så hadde du sagt, du hallo, kom deg nå vekk. Ja. Men det står faktisk i Bibelen at han kler seg om til lysens engel. Så han kan komme så han ser ut som en engel, han ser god ut. Og da er du ikke redd, vet du, da slipper hun inn. Ifølge det bibelske verdensbildet er djevelens løgner årsaken til ondskapen i verden. Og det er veldig mange som sier at det liksom, hvordan kan Gud være god, hvordan alt dette her når det finnes så mye krig i verden? Jo, det er grunn. Det er at han får fritt spillerom. Bibelen forteller oss ikke så mye om hans opphav, og det antydes at han kan ha vært en fallen engel. Noen sier, altså vi har vel ikke sånn eksakt, altså, men de sier at han var egentlig lovsangsleder i himmelen. At han, så derfor så hater han lovsang. Det er det verste han vet når vi begynner å lovsynge, for det var han som var, han var rett og slett, han var musikk. Han hadde den vakreste stemmen, han hadde det mest vakre, det påstås det. Nå, jeg har ikke studert emnet så grundig, men jeg tror på de som faktisk har undervist i det, at det er så. At han var en vakker skapning, som var skapt og var egentlig, og var da, så hadde med dette her med lovsang og musikk å gjøre. Men så begynte han med dette her med at han mente det at han måtte jo være minst like god som Gud, eller bedre. Han ønsket å bli tilbedt. Han gjorde opprør. Og i dette opprøret mot Gud, så endte det med at han og en englehær, senere kalt demoner, ble kastet ut av himmelen og regjerer nå på jorda. Det Bibelen er klar på, er at han er en reell og personlig ond makt som er i aktivitet i verden i dag.
Djevelen en personlig, åndelig skapning i aktivt opprør mot Gud, og han leder for mange demoner som han selv. Efeserbrevet 6, der står det en god del om, om dette her med at han hvordan han da. Det noe som gidder å slå opp i Efeserbrevet 6? Efeserbrevet 6, vers 11 og 12. Det noen som kan lese det høyt? Ja, og... Les i kor. Ha på dere Guds fulle rustning, så dere kan være i stand til å stå imot djevelens listige knep. For vår kamp ikke mot kjøtt og blod, men mot maktene, mot myndighetene, mot verdens herskende i denne tidsalders mørke, mot ondskapens åndelige herskarer i den himmelske verden. Mm-hmm. Ifølge Paulus må vi da altså ikke undervurdere djevelen og hans engler. Her har jeg tre overskrifter. De slu, de har makt og de onde. Og da tar jeg de ordene som vi leste her i stad. Det står djevelens lumske angrep. Altså de slu. Makter og myndigheter, åndehærer, de har makt. Og ondskapens åndehær, de onde. Punktum. Det burde altså ikke være noen overraskelse for oss når vi kommer under kraftig angrep fra fienden. Kjære Tina, den skriften var ikke lett å se. Skal jeg se om jeg greier å se den selv? Brillene mine. Monica, gidder du å gi meg brillene mine? Kjære Tina. Det så så fint ut på skjermen når jeg skrev det hjemme, vet du. Bestemor, ja, der må ha brillene på. Jeg glemte rullatoren, men det var, ja... Her står det da altså i rødt. Jesus trodde på Satans eksistens og ble faktisk fristet av ham. Det står i Lukas 4 for deg som noterer, 1-13. Han kastet ofte ut demoner og satte folk fri fra ondskapens makt og synd i deres liv, og ga disiplene autoritet til å gjøre det samme. Faktisk. Oppmerksomhetssyk. Det gjerne det vi kaller folk. Åh, hun så oppmerksomhetssjuk. Åh, han skal bare ha oppmerksomhet. Men den onde, han elsker all oppmerksomhet han kan få. Positiv og negativ. Noen så opptatt av ham at de nærer en usunn og overdreven interesse for ham. Og han elsker det. Det i dag en helt ny interesse for spiritisme, håndspåleggelse, Ouija board, kanalisering, altså å rådføre seg med de døde, Lisa Williams og co. Yoga, mindfulness, astrologi, horoskoper, trolldom og okkulte krefter. Skriften forbyr oss klart å ha noe mer slikt å gjøre. Jeg har skriftstedene på det hvis du trenger dem. Men hvis vi vil ha brukt tid på dette, da, så kan vi få tilgivelse, og så må vi omvende oss. Det rett og slett å tenke annerledes, og så fatte et annet sinn. Tenke på en annen måte. Og så står det her, og nå kommer du sikkert å protestere helt vilt, men det rett og slett å ødelegge alle ting vi assosierer med slike aktiviteter, såsom bøker, amuletter, videofilmer og blader. Er det noe som kan slå opp i apostlenes gjerninger? Kapittel 19 og vers 19. Bra å finne det. Jeg hører ingen blader, så det noen som har finnet det. Og at dem som hadde bredet svarte kunster, kom med bøkene sine og brente dem mens alle så på. Man regnet ut verdien av dem og kom til 50 000 sølvpenger. Mm. Det var det normale kristenliv i Nytestamentet. Det var at de kom med disse her tingene sine og brente dem. Da jeg ble en kristen,
for 18 år siden, så hadde jeg huset fullt av sånne ting. Jeg hadde så mye bøker. Jeg var veldig glad i energika og alt mulig sånn. Jeg var interessert i alt ifra horoskoper, astrologi. Jeg trodde vi kom fra andre planeter. Jeg hadde det, altså jeg, du vil ikke tro hvor mye greier jeg hadde i huset, for jeg syntes det var spennende. Og jeg regnet det ikke som noe farlig av noe slag, tenkte ikke på det. Alle gjorde jo det. Så jeg hadde masse av det, pluss at jeg elsket også skrekkbøker. Altså jeg skrekkfilmer og skrekkbøker, massevis av det. Det var ingenting som var ille nok. Og det var ingen som sa til meg det når jeg ble en kristen, at jeg trengte å gjøre noe med det. Men hele kroppen min og hele hodet mitt og alt sammen tenkte, vet du hva, at det hører ikke til når du kristen. Altså jeg skjønte det instinktivt. Jeg hadde ikke lest det i Bibelen om at de brente sånne ting. Men jeg forstod det instinktivt at det der, det passer ikke sammen med Jesus, for han rein, han hel og han hellig. Ikke sant? Så jeg skjønte det. Og Bjørn, mannen min, han var jo da ikke frelst. Og han fikk da oppgave å lage bål. Han må jo ha trodd at kjæringen var spennende, hakka gæren. For det var stort bål. Og det var ikke bare meg, for det var venninnene mine også, for de hadde også skjønt det. Og det var hun ene, hun kom med sagaen om isfolket, med Margit Sandemo. Hun hadde spart i årevis. De var innbundne, og de hadde kostet flesk. Og hun sa, ja, men kan jeg ikke bare gi dem bort til noen da, eller selge dem? Og så var det noen som sa, ja, vil du virkelig at noen andre skal påvirkes? Nei, hun ville jo ikke det da. Så hun sto nærmest og gråt da, mens disse bøkene havna på bålet. Det var ganske voldsomt. Hvorfor? Og så kan du si, ja, de er jo spennende, de sagene om isfolket. Men det som at hvis du leser intervjuer med forfatteren, så forteller hun at hun blir påvirket av åndelige ytre krefter, og at hun vet ikke hva hun skriver. At hun inspireres av åndskrefter, det forteller hun veldig åpent og klart selv. At hun har sine hjelpere, og sine ytre krefter, og det er ikke fra Gud. Hun forteller at de forteller hva hun skal skrive. Og det er nok til å få meg litt urolig. Og sier ikke jeg at alle skal gjøre det her, men jeg tenker at hvis du ønsker å være sammen med Jesus, så tror jeg det er veldig viktig at du spør ham hva han syns om det du har i bokhylla. Jeg tror det er veldig viktig at du er ærlig og sier, ok, hva mener du? Hva mener du? Ikke hør på folk, men hør på Jesus, hva han sier. Og finn ut selv, tenk selv. Neste. Nei, det er ikke den. Jo, det er den. Kristne, altså folk som har vært kristne i mange år, kan også være, ha en usunn interesse for slike ting. Det finnes angivelige kristne bøker som legger stor vekt på fiendens gjerninger. Hensikten er noe god, men fokuseringen på djevelens gjerninger virker usunn på meg. Bibelen har aldri et slikt fokus. Der er fokusen alltid på Gud. Jeg vet ikke hvorfor vi er nødt til å skrive bøker om helvete, om undergang, om alt dette greiene her. Hvorfor vi må ha fokus, hvorfor vi må skrive, at hvorfor kristne mennesker kan skrive ord for ord og setning for setning og bruke så mye tid på djevelen når ikke Bibelen gjør det. For i Bibelen så må du leite med mikroskop nesten for å finne informasjon om djevelen. For det handler kun om Gud. Som jeg sa, djevelen elsker all oppmerksomhet som han kan klore til seg. Så han kan få vår oppmerksomhet, så bruker han gjerne en kristen bok også. Null problem. Han vil ha fokusen din bort ifra Gud, bort ifra Jesus. Hvorfor er han ute etter oss? Fordi vi er skapt til Guds bilde. Rett og slett fordi du ligner på Gud. Du er skapt i hans bilde. Ergo så ligner du på fienden. Ergo, når du er Guds datter, når du er Guds sønn, så anser han deg som en fiende, og han ønsker å stoppe deg. Og når du ser deg i speilen, så håper jeg at du ligner litt på Jesus. Eller om du er som den kattepusen.
At du ser hvem du virkelig er. For det sånn du er. Du er noe mye større og mye bedre enn det du tror. Og du ligner på ham. Og derfor så vil ikke djevelen ha deg på denne planeten, rett og slett. Djevelens taktikk er, hans mål er å ødelegge, og han sår tvil. Satan er en forfører, en ødelegger, en frister og en som sår tvil. Han er en anklager også. Det hebraiske ordet Satan betyr, hold deg fast, den som anklager eller baktaler. Ups! Det var den baksnakkingen da. Han anklager Gud overfor mennesker. Gud er ikke til å stole på, sier han. Han driver også med å fordømme oss og får oss til å føle skyld. Ikke for konkrete synder, men en vag følelse av skyld. Altså, vi føler oss skyldige, vi vet ikke helt hvorfor. Fristelse er ikke det samme som synd. Det er hvis du handler på fristelsen at den blir til synd. Du er fri til å velge. Det er disse 30 000 valga. Du kan velge å ikke høre på ham. Du kan velge å lære deg hva som er rett og hva som er gærent. Hør på denne anklagen. I det du tenker litt feil, skal vi se. Så fort du tenker litt feil da. Så fort du har en eller annen tanke som ikke er helt på linje, så kommer den med en gang. Se på det, og du kaller deg en kristen. Hva var det du tenkte på? Du kan da ikke være en kristen. Tenk å tenke noe så forferdelig. Hæ? Sånn kommer den med en gang du har en tanke som ikke er helt innenfor. Han vil at vi skal være enige og si, nei, det er jo sant. Jeg kan jo ikke være kristen, eller, å nei, nå har jeg stelt i stand. Nå kan jeg lige så godt gjøre det skikkelig til. Og vi er nede for telling, og det var nettopp det som var meningen. Jeg vet det er nitrist undervisning, men det må gjøres altså. Dette her trenger du å vite. Og bli minnet på. Så hvordan vinne over han? Det er litt bedre nyheter, sant? Ved å avsløre løgnene. Hvis du vet hva som er sant, da kan det ikke lure deg, sant? Så ved å erkjenne sannheten, og det står at dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal gjøre dere fri. Og du vinner da også ved å tro på at djevelen er beseiret, og at Jesus seier er din seier. Han gjorde det for deg. Og Jesus han sa etter oppstandelsen, «Meg er gitt all makt i himmel og på jord.» Når Jesus har all makt, hvor mye er all? All, ja. Er det noen makt igjen til djevelen da? Nei. Men jeg har gitt all makt. Absolutt all makt har Jesus nå. Etter korset. Det står at han kom for å gjøre ende på djevelens gjerninger. Og det gjorde han. Kampen står i hodet ditt. Se her. Det er kanskje. Ja, ikke sant. Lær deg å avsløre ulven i fåreklær. Det er godt mulig han ser ut som en sau, breker som en sau, er like myk som en sau, men ta en ekstra titt. Det er ikke alltid. La deg ikke lure. Og en av de fineste måtene jeg synes vi kan ha når det gjelder såkalt åndelig kring, det er å slå på lyset. Rett og slett. Er det mørkt? Kjenner du at mørket er på deg? Du kjenner at, åh, herligheten nå kommer mørket, og det er skummelt og alt sånt. Men jeg vet ikke om noen av dere var mørkredde som barn. Mm-hmm. Det var jeg var veldig mørkredd. Og det var jeg tenkte, åh, jeg synes jeg så ting, jeg synes jeg hørte ting, jeg synes alt var som sånn, men så fort vi skrudde på lyset, så ble det avslørt at det var ikke noe der, det var ikke noe å være redd for. Jeg kan huske det der, liksom at de prøvde å skru av lyset, og så var det en mamma, kan jeg ikke bare ha på lyset litt grann?
Ja. Det står ikke at du skal forbanne mørket. Det står at vi er lys. Vi skal lyse. Vi skal komme med lys, og at Jesus er lys. Vi er verdens lys. Så sørg for, rett og slett, bare å skru på lyset. Ta med lyset inn i situasjonen, så skal du se at da forsvinner alle de mørke skyggene. Vi gjør det så komplisert at du står her og roper inn i et mørkt rom. Det er totalt ubrukelig. Finn lysbrytter. Nå kommer et stygt bilde, hold deg fast. Det var en kamp. Jesus vant en gang for alle. En evig seier. Det er det som er sannheten. Det er selve sannheten. Og når du forstår det, så vet du at den onde kan ikke røre deg. Han kan ikke det. Og når du løfter sannheten opp, så må han gå. Det er på samme måte som du skrur på lyset. Jeg synes han der som var tegnet som Jesus, der synes jeg var en veldig pen mann. Altså. Det var synes, absolutt sånn. Det er ganske kjekk han. Jeg synes det, ja. Ja. Nei, kanskje man burde gå videre da. Vi får ta han her i stedet. Han var litt kjekk han også. Kanskje ikke helt på samme måten. Se! Jeg har gitt dere makt. Dere. Til å trå slanger og skorpioner under deres føtter. Er det noen som har lyst til å slå opp i romerne? Kapittel 16. Så du kan få det på norsk, det der verset der. Det står på engelsk da, and the God of peace shall bruise Satan under your feet shortly. The grace of our Lord Jesus Christ be with you. Amen. Romerbrevet 16 fra vers 20, og jeg vet ikke hvor, om du skal noe videre der, men det får dere finne ut. Men fredens Gud skal i hast knuse Satan under deres føtter. Vår Herre Jesus Kristi nåde være med dere. Jeg vet ikke om dere ser den der lille saken han driver og tråkker på der. Ser dere den der lille dingsen nederst på? Ja, det skal visst være et hode. Ja. Bruk autoriteten din i Jesu navn. Ikke gi djevelen rom, altså oppmerksomhet. Ha blikket festet på Jesus. Syng og eller spill lovsanger. Ta nadverd. Det er en enorm kraftig. Vi har et vitnesbyrd her på huset med en som er veldig flink til å ta nadverd. Og så hver eneste gjør faktisk hver eneste morgen, og livet er blitt forandret. Lær deg sannheten og bruk den som et sverd. Og så kan du notere deg. Jeg tror ikke vi skal bruke tid på det, for vi tar gruppetida nå. Du skal notere deg, det kan dere lese i gruppa. Det synes jeg heller er greiere at dere leser Efeserne 6. Efeserbrevet 6 i gruppa. Dette er siste bildet mitt. Den du gir makt i livet ditt, eier seieren. Den eller det som du gir makt i livet ditt. Han har ikke mer makt enn du gir ham. Den du gir makt i livet ditt, eier seieren. Og da håper jeg at du går inn i gruppa med en opplevelse at du ikke nå har blitt skremt, for det har ikke vært min hensikt i det hele tatt å skremme deg. Men det er veldig viktig at vi forstår at det er en kamp om oss. Det er en kamp om oss, om vår vilje, om vår, altså hvor vi skal hen senere, for dette livet, det går jo sin gang, og en gang er det over. Jesus har åpnet veien rett til himmelen og sagt, kom her, men det må vi velge. Det er vårt valg. Og da har vi en som sier, nei, kjære venner, du kan da vente til du blir gammel, eller nei, ikke så nøye, ikke så farlig.
Men du vet faktisk egentlig ikke noe om Radan. Du vet faktisk ikke om du blir gammel en gang. Og det er en kamp om deg, hvem er det som skal seire? Hvem er det som skal vinne? Det bestemmer du. Rett og slett. Og det er på tide å ikke bry seg om hva folk tenker og mener. Jeg vet det, men jeg vet faren til Monica har skrivet igjen. Eller er det du som har skrivet teksten? A faithful man? Nei, det var en annen som var der. Han har skrivet igjen om dette her med, enten er det han, eller så er du, vet du, sånn har vi med sånne musikere, vet du. Du vet ikke hvem. Du har i hvert fall hjulpet han med de tekstene, og det han har skrivet igjen om dette her med at ikke la folk, ikke la andre mennesker avgjøre hva du mener og tror om ting. Stå for noe. Vær tøff nok til å stå for det du mener, og ikke bry deg om andre folk. Og det jeg gleder meg til den CD-en kommer ut, skal jeg bare ha sagt. Virkelig. For faren hennes er også herlig frelst. Mm. Yes! Da har du fått mye å tygge på. Ta med deg alt det du har, om du ble provosert, og ta med det i gruppa også. Det er lov å være litt irritert, det er lov å være litt sint, det er lov å være litt sånn, hva mener du med det? Det er lov det, og så ser dere hva det står i boka. Mm-hmm. Så da skal vi ha en pause. Jeg så akkurat at Randi flaksa går det. Jeg vet ikke om hun trenger noe hjelp med å bære noen ting eller noe sånt. Ja, her er Anniken i gang. Mens vi venter på dem, så bare vil jeg bare be en kort bønn. Bare rett og slett for å få han ut av systemet. Jeg liker ikke å ha så mye med han å gjøre. Jeg bruker mest tid på å snakke med Jesus og snakke om Jesus. Så, far, jeg bare ber deg nå om at du skal komme med din kraft og din nåde og din kjærlighet inn i gruppa. Jeg ber om at du skal vise oss sannheten om at du er bare god, at det ikke finnes noe ondskap i deg. Lær oss å forsvare oss på en god måte, og lær oss å kjenne sannheten sånn at vi kan være helt fri. I Jesu navn. Amen.